Du har kanskje sett denne mannen hoppende langs veikanten i djevelklær under Tour de France. Tyskeren Didi Senft er lidenskapelig opptatt av sykler, og har designet ulike sykler til ulike anledninger i årene som har gått siden han startet fullskala i 1994. Nå har han designet en sykkel i forbindelse med verdensmesterskapet i fotball i Brasil. Han skal ha brukt over 100 timer på å lage sykkelen, som er utstyrt med 72 fotballer. På toppen har han plassert Kristus-statuen, som i virkeligheten kan ses på toppen av Corcovado i Rio de Janeiro. Dette blir nok ikke siste gangen vi ser en kreasjon fra 62 år gamle Didi, som står oppført i Guinness rekordbok med verdens største sykkel. Yeah, rollé,